Para. ¿Y arriba? I have some pain in the back. ¿Y estamos hablando? Ah, de nada, vale. Valens. Doblamos, piernas. Sé que va a entrar. 3, 2, oso. Inspiramos y expiramos. Sale. Aldri pusta så bra noen gang. Nå er det for meg. Oi. Hola, hola. Hola. Arriba. Bra, Evel. Hallo. Er du sliten? Neste. Mano contraria. Venne. Det er ikke snakk om. Inhalamos y exhalamos. Venga, arriba, redondito y lejos, lejos, lejos. Kom igjen, Evel. Det er ikke slutt. Jeg tror du slutter på selvbrett. Ikke du gjør masse trening. Ok, nå er det 2 og 2, Evin. Det blir gøy. At vi to skulle være på lag, hvorfor kan vi ikke ta trening av damene? Nei, det her er mye hyggeligere da. Vi skal lære å samarbeide. Det er det dummeste jeg har vært med på. Sitte her og være trøtt. Kom igjen, opp! Nei, liksom! Kom igjen, nå! Du sitter her nede ved yoga med deg. Nok er nok. Det er på tide å komme seg på land og tilbake på rett spor. Vi har tross alt en middag å forberede.